Velkommen til Kulturkulissene. I dag så er vi på Trofors, som kanskje er mest kjent for rafting og laksefiske og Marcus og Martinus. Men det er ikke det vi skal i dag. Vi er på Grane Bygdetud med Ara Halse, som er avdelingsleder her. Og hva skal du vise oss? Jeg kan jo si først at når du sier Marcus og Martinus, ja, så var de her og spille inn den videoen til julelåten sin. Aha, ja, men vi skal jo videre. Vi skal videre. Og da skal vi oppover til Svenningvatnet. Ja. Og se på en fløterdamme, eller en plass med bare to forskjellige fløterdamme. Pluss grunnmurene som er igjen etter en egentlig usannsynlig stor villa som ble satt opp der mens området er innom. Velkommen til Kultur i kulissene, en programserie hvor vi leter frem skatter og kuriositeter fra magasinene og arkivene til Helgeland museum. Våre 18 avdelinger strekker seg fra Bindal i sør til Rødøy i nord. På andre siden av altså fløte, der vi var i stad, er rett over der. Ja, vi er nå en 100 meter oppom ja, den fløterdammen. Og det her, det er altså et lensefeste. Ja. Du kan si i elva så flyter jo tømmeret og går det selv. Mm. Men på de her store vattnene, så blir det jo bare liggende i ro. Ja. Og da må man ta det i en tømmerlense, og så må man ro det over vannet. Så det sies det at av og til noen sesonger så kom tømmer som Majavatnet, det kom ikke til Morsjøen på en sesong. Nei. Det kom hit til Svenningvatnet. Ja. Og så måtte de lette det ligge her, og så neste vår igjen kunne de fortsette å fløyte til Morsjøen. Mm. Og nå når vi kommer opp til villaen, ja, så skal jeg vise deg noe som ligner på det her. Ok. Ja. Ja. Men det får du se da. Det får vi se da. Ja. Så står det folk her som dammen. Det blir vel sånn, de står vel sånn cirka her. Ja. Og da ser du villaen der oppe. For den blir sånn opp. Ja, det er 200-300 meter oppe. Ja. Ja. Nei, vi er jo heldige å ha et bilde ut av en fløterdam som er full. Mm. For vi ser at vannet renner over, altså det er helt fullt. Mm. Og det blir jo en del av tømmerfløtinga. For å fløtte tømmer må man ha vann. Og i utgangspunktet så er det vel nesten sånn at det smer vann, det smer det. Og da lager man fløterdammer for å samle vann som man kunne slippe når man skulle fløtte tømmeret. Og det er klart at når de slapp løs det her, så var det voldsomme krefter. Jeg har jo snakket med en godt voksen mann som har opplevd det her som guttunge. Ja. Og han sa jo at det var jo den store happeningen. Ja. Når de åpnet dammlukene og vannet for, og de fikk se de voldsomme kreftene med vannet. Mm. Når engelskmenn satte i gang med tømmerdriften der, så var det jo ingen her som hadde kompetanse på tømmerfløting. Nei. Og slettes ikke til å bygge noe fløterdamme. Mm. Men lenge sør i landet, Soløre og områdene der, ja, der hadde de drevet med fløting. Ok. Og så her på Helgeland og likens i Trøndelag, så er det stort sett folk fra Solør som har kommet oppover og bygd de fløterdamme. Altså, det er kanskje ikke så lett å se på kamera, men hvis vi går litt nærmere, så ser man kanskje at det er jo svært. Det er svært. Men fortell om dette huset i skogen. Hvem hadde det, og hvorfor hadde de det? Og ja, det var jo de som hadde her engelskbruket, som jo er en historie for seg selv, som vi ikke kan si så mye om. Nei. Men det var jo engelskmenn som kjøpte opp veldig store skogeiendommer i Vefsn-Grane Hattfjelldal. Og som de høgde ut i løpet av 20 år. I løpet av 20 år, da var det ikke noe som du kunne legge på en hagbenk nesten. Nei. Og de ville jo ha litt forlystelse, og de hadde tydeligvis gått med peng. Og da fikk de sette opp denne villaen her. Og da var det jo ingen vei hit. Nei.
Veien gikk jo litt, veien gikk jo litt grann sør om det som er dagens kryss til Tosenveien. Ja. Dit gikk veien, og så resten av transport, både av utstyr og folk, det var jo med båt da, opp hit. Mm. Og da var det jo mye materialer, og så hadde jo ganske så eksklusivt innredet med flotte salongstoler og biljardbord hadde de. Biljardbord, ja. Men det var champagneglass på den inventarlista, sa jeg. Det var champagneglass, hetvinsglass, rødvinsglass, ja. Og så videre. Ja. Og det som er litt spesielt, det var at de har telegraf hit, altså. Ja. De har telefonforbindelse. Her, inni her? Da har de her i ødemarken. Ikke sant? Ja, for det her er virkelig ødemarken for folk som ikke har vært her. Det er, ingenting i nærheten. Ja, og det er jo bygd i, jeg tror det er årene 1888-89. Ja. Ja. Så det er jo litt langt tilbake i tid. Der har jeg et uløst mysterium. Dere ser det jo veldig med stor fin stein som er brukt. Ja. Og så er spørsmålet, hvor kommer den steinen ifra? Det er altså pyramidene i Egypt, og så er det huset i Svenningen. Ja, det er de to store mysteriene. Så hvis det er noen som ser det her, ja, og som vet hvor den steinen kommer fra, så er jeg veldig interessert i det. Ja, da tar vi gjerne imot tips. For det er jo ganske store mengder med fin stein. Ja, det er det. Og vi vet jo at den er jo kjørt hit med hest. Ja. Ja, vi var jo og så på det her lensefestet på det berget litt oppom dammen. Ja. Og da så vi jo den bolten og det som står i fjellet. Mm. Og det vi ser, det er jo at det er samme material vi har brukt, ja, til gelender her på villa. Ja, og det her er jo, ja, for det her er gelender, og det her er inngangspartiet, her ser vi jo trappa. Ja, ja. Den er jo litt forskjellige historier herfra. Blant annet så har vi, er det et bilde herfra med Kong Håkon, som har vært på besøk. Hvorfor var han her, og når var han her? Han var nok på gjennomreise. Ja. Og det kom jo bilvei som mellom Nordland og Trøndelag, den kom jo i 1924. Og hans første besøker, det var i 27. Ja. Og på strekningen, han, kanskje kom han med tog til Grong, det vet vi ikke. Men i hvert fall med bil her forbi, og da var det ikke så mange plasser som var egnet til å ta imot kongelige. Nei. Men den plassen her, den har jo alle fasiliteter. Mm. Jeg har jo tatt med et litt utklipp ifra gjesteboka på villaen, der en av de engelske har liksom sagt litt om oppholdet sitt, så jeg kan ta og sitere det her. Da skriver han altså: «En husholder og en kokk som bodde i villaen forsynte oss med lekkere måltider på bestemte klokkeslett. Vi fylte den flytende skålen, det regner med den flytende skålen, det var glassene, så ofte vi ville. Og båter og roere lystret vårt minste vink. Annen luksus og utstyr fra det siviliserte liv manglet heller ikke. Og alt dette i hjertet av Helgeland.»